67,5 i går da. Skal vi se om Freund klarer å høyne den. Litt ut av Freund. Ja, se litt Freund. Han har sitt karrieren med 215 meter. Meteren kortere enn Adam Malisch. Avsluttet sin karriere med. Han hadde 2216 i Planica. Mens både Jakobsen og Stensrud er hoppere som hadde over 200 i sitt siste hopp. Dette en mann som tok sin første verdenscupseier i 2011 i Sapporo. Også vant verdenscupen sammenlagt. Som verdensmester individuelt og med lag. Og som har 22 verdenscupseire. En enorm karriere kommer til sin ende. Ja, absolutt. Veldig... Veldig god skihopper, en veldig hyggelig fyr, Severin Freund. En viktig utøver for Tyskland i siste 10 årene her. Han får sin velfortjente hyllest av lagkammerater og sletta og trener og ledere i